Takk, Jesus. Amen. Vær så god, sitt. Ja, vi er så glad for det at Jesus virker i Norge. Og vi har tro, vet du, på vekkelse. Amen. Og en av de som opplever vekkelse i Norge, det er jo for uten Visjon Norge. Vi ber om folk stort sett daglig til frelse. Det er jo sterkt. Den andre, det er vår broder, vet du, Daniel Haldal. Kan ikke du komme hit litt? Vi er glad for det at vi har Haldal med på laget her. Gi han en herlig, herlig klapp her. Amen. Og det er jo så herlig at vi bare opplever det at ungdommen er åpne for evangeliet i Norge. Og nå har du og Levi Jensen og søstra der, dere har vært nordover nå, så hva har dere opplevd? Ja, det har vært en utrolig spennende tur nordover, Jan. Ja. Det har vært helt fantastisk. Utrolig kreativt og gøy. Tenk deg, her fer vi kjørende i en bobil nordover for å spre evangeliet, stoppe i ulike byer, forkynne evangeliet, demonstrere med kraft, og så døper de som vil det, helbrede de syke. Og det vi har opplevd er voldsomme greier, vil jeg si. Jeg føler at vi har opplevd at vekkelsen er i gang. Ja. Vi opplever at det skjer vekkelse. Vi opplever at det er en sånn sult blant de unge som er helt unik. Ja. Og når vi da i begynnelsen, sånn rundt den 29. juli, bare annonsert på hva det var 6 timers varsel at vi skulle komme til Brønnøysund og ha et møte i et bedehus, så tok vi kontakt med bedehuset og spurte om vi kunne få lov å låne lokalet den kvelden. Så sa de, ja, men dere må jo annonsere, vi har jo ikke hatt noe i aviser eller oppslag eller noe. Så sa vi, ja, nei, vi skal annonsere, vi skal se at Herren er med og samler folket, sa Levi Jensen. Og så sendte vi ut til ungdommene i Brønnøysund, og så kom vi dit på kvelden, og så vi noen sykler utenfor bedehuset, og så tenkte vi, ja, kanskje det er noen, kanskje sånn 5-6 stykker. Og der satt de 50 ungdommer, klar inne, på møtet, før vi kom. Halleluja! Og bare lengte etter å høre det vi skulle dele om. Og de som hadde menigheten her, de fortalte at de så ungdommer som var utenfor, og så sa de at ja, de skal komme her i kveld og møte. Og da løpt ungdommene om kapp inn for å bare sette seg der for en god plass. Og vi fikk forkynt for dem evangeliet. 10 stykker responderte, ville ta imot Jesus. Og ikke nok med det, så ville jo flere bli døpt i vann. Så da får vi ut til stranden etterpå og døpt dem i vann. Ja. Og så ble de døpt med vann. Halleluja. Og fikk fornyet livet sitt, og utrolig mektig. Fantastisk. Så det var så gøy. Så da begynte dere i Brønnøysund, og så har dere gått nordover. Ja, så har vi gått nordover. Ja. Og det har vært veldig, veldig gøy, fint med Levi Jensen, som bare står i den sterke tjenesten med å dag inn og dag ut snakke på YouTube til ungdommer, forkynne evangeliet der og ned, Snapchat, Instagram og alt det. Og han spurte jo meg om jeg ville være med ham på en tur. Så jeg sa, jeg skal be over det, sa jeg til Levi Jensen. Ja. Og så ba jeg litt over det. Jeg var på himmel og hav, ba jeg over det. Og så samme dag som jeg ber over det, så møtte jeg en broder fra Kongsberg. Så sier han, hei Daniel, lenge siden sist. Fint å se deg, og jeg ser du har vært en del med Levi Jensen. Du, det er bare å knall til og gi bånd, gass og kjøre på. Det var det han sa til meg. Så det var jo veldig sånn profetisk bekreftelse inne. Ja, ok, Gud, ja, men da gjør vi det. Så da dro vi ut der, og fantastisk spennende. Vi hadde Elin Therese Slåtten med oss videre fra Moirana og Fauske. Og det har vært utrolig gøy å bare se åpenheten blant de unge. Og vi har fått lov å se over 100 ungdommer ta imot Jesus. Amen. Det er jo helt fantastisk. Amen. Da får lov å se det 16 ungdommer blir døpt i vann i kalde Norge. Det har vært kalde dåp, for å si det så. Og jeg bare husker når vi var i Tromsø og forkynte evangeliet der i Baptistkirka, så delte vi evangeliet, og det var over 100 ungdommer som kom inn. Og ungdommer vet jo ikke helt hva de forventer. De har jo hørt om Levi Jensen en del, og de kommer dit fra, noen kommer fra treffa, noen kommer for å høre om det vi har, andre kommer for å høre mer om Jesus. Men vi knaller jo til med evangeliet, og vi forkynner om himmelen, vi forkynner om helvete, fortapelse, at Jesus er den eneste veien, og at vi må overgi livet til han og følge han, og få tilgivelse fra syndene våre.
Og der og da så var det mange i Tromsø som bare var frelsesøkende. Det var omtrent sånn 20 stykker som bare ønsket det. Og så videre så det flere ungdommer som fikk oppleve den hellige ånd og ble fylt med den hellige ånd. Og en av dem valgte å bli døpt den kvelden. Og han var så åpen for Gud. Og han sa, det her har forandret meg. Det her har forandret livet mitt, forkynnelsen. Jeg kjenner jeg må gå for Jesus. Jeg må gå for deg. Be for meg. Og så ber vi for han på veien. Det som har vært så genialt er at vi har brukt bobilen til å... Vi har tatt med ungdommer som vil ha døpt seg. Så har vi kjørt dem til stranda med bobilen. Og mens vi har kjørt sånn 10 minutter, så sitter jeg bak der og bare underviser dem om dåp og ber om den hellige ånd skal komme. Og så blir de fylt opp med en hellige ånds kraft. Så er de klar til vi skal døpe dem i vannet etterpå. Og med den ungdommen her så bare merker du et skifte i livene. Så han opplevde den hellige ånden, han opplevde Guds kraft, og han ble helt satt ut av vennene hans som var med oss også. To av kompisene, de så forandringen i han, og så at Jesus gjorde et verk. Wow. Og vi har hatt flere av de som har blitt så sterkt møtt av Gud. Blant annet i Harstad så kom vi dit, og da var det rundt 100 stykker som vi delte evangeliet for, og en som søkte frelse, en ungdom som kom dit, han var rundt 22 år, kom frem, han ble helbredet i nakken sin, opplevde Jesus, ga livet sitt til Jesus, og så ønsket han å bli døpt i vann, og vi delte med han om dåpen, og så fikk han opplevd tungetale, og så ble han døpt i vann der, og det var helt fantastisk, og så hadde han en tell venn som hadde lyst til å døpe seg, så ikke hadde mulighet til å komme på møtet. Han ville komme, han var på jobb, så han tok fri fra jobb, kom kjørende wow. til menigheten, og fikk undervisning. Elin Therese Slotten ledde han da til Jesus, og så videre. Og så tok Levi Jensen og døpte han i vann, ja. Og så ble han veldig oppmuntret av det, og så for han tilbake på jobb etterpå. Så det er Amen. Utrolig sterkt det vi opplever. Halleluja, det er vekkelse. Absolutt, og bare tenk på Narvik. Vi kom til Narvik, og har aldri vært i Narvik før, ingen av oss. Og der er det 150 ungdommer som står der ved torget, klar. Og de står der, og vi kommer dit og rigger frem med høytalende mikrofon, og Levi Jensen setter i gang og forkynner evangeliet for dem, og Elin Therese gjør det, og jeg gjør det, og vi bare deler om Jesus, om korset, om blodet, og så spør vi, hvem vil vi frelst, spør Levi Jensen. Og så ser vi 40 ungdommer som kommer frem på sletta, og ønsker å ta imot Jesus. Vi får lov å be frelsesbønn med dem, og ikke nok med det, så har vi en fire-tunnel etterpå. Vi forteller, vi skal ha en fire-tunnel, hvor Gud skal møte deg med din kraft til de ungdommene. Og så står vi der og har på musikk, og så går de gjennom tunnelen, og så venter de i kanskje en halvtime, 40-50 minutter på forbønn, og så gir vi dem profetiske ord, vi ber for dem, og så blir de møtt av Guds kraft, og så var det flere som bare opplevde en fornyelse, flere opplevde wow. helbredelse, andre bare sa, jeg kjente kraften, jeg kjente Gud, jeg ble møtt. Og der også i Narvik fikk vi lov å oppleve at 4 stykker ønsket å bli døpt i vann. Og de var så klar for det, det var så kaldt i det vannet, men hvor herlig det var å kunne være med og forløse. Halleluja. Amen. Og ja, pastoren i Baptistkirken Tromsø, han var jo veldig positiv, for det må være 100 år siden de hadde 100 ufrelste ungdommer inn i den kirka. Ikke sant? Ja, det er jo klart at... Selv om Solveig og de var pastorpar der oppe, så hadde dere 100 ufrelste ungdommer inn i lokalet der? Nei. Så han var veldig begeistret. Var det ikke? Absolutt. Det var veldig begeistring. Ja. Og han sa da at dette var liksom litt annerledes. Ja. Det var ikke liksom i den kristne, religiøse konteksten. Men det er jo herlig. Altså. Amen. Og så det er jo herlig også at menighetene da åpnet seg opp for det, møter. Og det tror vi har noe med Visjon Norge å gjøre. Absolutt. Halleluja. Det tror vi. At jeg har sett Levi Jensen på Visjon Norge. Ja, ja, ja. Amen. Så det er herlig.